varm juledag 1994. Jeg var på tur sammen med bestemor Randi og grandonkel Thor. Vi skulle inn i Sandalskogen på jakt etter gamle tufter, men først måtte vi under den nye motorveien. Dette Foksere gård. Her vokste bestemor opp. Der oppe ser du, der bodde Hanna Jørgen. Ja. Det eneste som står opprinnelig, står igjen, det drengestua. Der bodde jo din sommeren, vet du. Ja, jeg husker det var der vi spiste fiskbål i Karlsøs. Og der bodde Hanna Nerestua og Martin, ja. Onkel Martin. Men derfra har jeg flest venninner fra barndommen. Ja, og det jo restaurert, kan du si, så det ser jo ut som det opprinnelige huset, da. Ja. Det klart, det jo utvendig og innvendig, så det jo... Og det som garasjen står nå, det var grisehuset før. Mm. Fra Foksere gikk vi videre over gyllene enger. Det sikkert eventyr her, det for deg, tror jeg. Ja, det høres jo helt sånn ut til å få midten. Ja, det er jo ikke, det er ikke mange år siden. Det er i forfølgelig. Og gjennom grønne åkre. Vi var på vei mot Vakås, høyeste åsen i Sandalskogen. Ja, jo det er fett, ja da. Det blir noe sånn trikk for deg. Ja, det skal blåse på noe om hvor det ikke skal være. Nå var vi på vei mot de gamle tuftene. Her kan vi se murene etter Osestua. Å ja, det er så mye. Der bodde Simen Kroppås et år. Det sies at det spøker i resten av Olsestua. Nå var vi snart fremme ved resten av Frydendal, der tipp-tipp-oldefarmen Søren Tolsen levde. Han var møllemester og drev Haukerø skystasjon. Ja, her har vi Frydendal, som tipp-tipp-oldefaren til han bodde. Det skal bli mulig å se at det var tatt mange år.
Det her er jo hagen på Frydendal da. Og her, det her er jo resten etter de blomstene vi hadde den gangen, og den kalte de på sparrin, som tilhører Spirea-slekta. Så de finnes jo på alle de husmannsplassene bortover her. Men her leide jo Søren Tholsen, og Søren Tholsen han flyttet til Foksrud der som hjemme vårt der, her som vi er født. Var det han som laget akvitten også? Ja, han var berømt for... Fortell om den skysstasjonen. Jo, på før i gammel tid da, det var bare hester og sånn, så hadde jo skysstasjonen langs hovedveiene, eller hesteveiene da. Ja. Og på Haukere og Gjennestad så hadde de skysstasjoner hvor de bytte hester. Og skysskarrene fikk seg litt mat da. Mm-hmm. Og så laget han, Søren Tholsen, han laget akvitt som han solgte til skysstasjonen, og den var han berømt for. For alle som kom dit, altså, de skulle ha Sørens akvitt. Det var liksom på linje med linjeakvitt. Det var en kunst å lage skikkelig god akvitt. Han var ingen dominikanget. Skal gjerne ha hatt et lite glass, så det var synd han ikke far tok vare på det. Ja. Det er ganske artig når jeg tenker over. Så... Nå vil vi se restene av mølla som Søren Tholfsen bestyrte. Men for å komme dit måtte vi under motorveien. Vi gikk gjennom et rør som var laget for at elgen skulle få passere. Det er akkurat som jeg snakker i en katedral. Her har vi Mølla som tippoldefaren din var møllamester. Men her måtte det jo vært fint for myllarguten å stemme fela si. Enda så tørt det var, så var det vann nedenfor resten av mølla. Her har vi løken som Ola Karine bodde. Her ser du tuftene dem, synes. Her er resten av hagen til Ola Karine. Her har vi blant annet ponytun. Det er jo... Blå blomster, ja, de kalles også for Venusum. Her har vi jo sparren som er typisk for husmannsplottene. Ja, vi hadde det borte fint da, liksom. Ja, det stemmer det. Det er jo den som egentlig er en spirea-sort, da. Ja. Så her bodde jo Ola Karine, da, som... De levde jo da far var ung. Far fortalte at Simen skjøt ulv der. Far til Ola også? Far til Ola, ja. Han skjøt ulv, han sto i døråpningen og skjøt den. Det var en vinterkveld, så det var snu og greide. Han hadde munnladning, altså han fyret løs, vet du, han hørte ulvehyl og greier, vet du. Men han fant ikke ulven da for en snøende. Men om våren, da snøsmeltingen, så gikk han bort i skammen og fant ulven. Det var den siste ulven som var her omkring. Når kan det ha vært midten på 1800-tallet eller noe sånt? Ja, cirka 150 år siden eller sånt. Nå, så, ja, far fikk jo, var jo borte og besøkte de mange ganger han, da de ble eldre. Da. Så Karine laget kosalve til far. Ja, det var sånn sårsalve. Sårsalve, ja. Så den, hva var den laget, så du kvar og... Og kanilblom, så var ja, det var kamilleblom, ja. Og så hadde den fløtespett oppi, så han ble smørevillig. Ah. Og den hadde han helt slutten av levde. Far. Det var veldig fin sånn. Ah, artig. De hadde sin livskunst, disse gamle mine gutt.
og så var turen snart slutt. Under høye bøketrær gikk vi tilbake mot Sandmo, der grandtante Astrid og grandonkel Thor bor. Hva er det? Ja, ringen sluttet.